fridykker og miljøaktivist. Jeg vil finne mer ut om Norge sine planer for å åpne opp for gruvedrift på havbunnen i Arktis, og møtte havforsker Peter Haugan i Bergen. Så hva er egentlig gruvedrift på havbunnen? Ja. Altså, det er jo ofte fremmet som et grønt omstillingstiltak, at vi trenger så veldig mye mer mineraler, og de finner vi på havbunnen, og da må vi dit for at vi skal klare grønn omstilling. Det er et narrativ som man bør stille spørsmål ved. Trenger vi virkelig disse mineralene? Er de tenkt å brukes til grønn omstilling, eller er det andre motivasjoner som ligger bak? Og så er det jo det med at man skal da gå inn i på havbunnen på flere tusen meters dyp, de minst kjente økosystemene på hele planeten. Hvis det er noe sted i verden hvor føre-var-prinsippet skulle bli brukt, så vil det være der. Ja, altså, livets opprinnelse var i havet. Det finnes organismer, grupper av organismer som vi kun finner i havet, som ikke finner på land. Det er et helt uoppdaget univers der som vi ikke må røre. Så jeg er helt sikker på at når de går inn der, hvis de gjør biologisk undersøkelse, så finner de organismer som vi aldri har sett før. Oppdager nye organismer, nye genetiske ressurser, kan du si, nye økosystemer. Og så er det spørsmålet, hva skal vi gjøre da? Skal vi da verne det fordi at vi finner nye organismer? Da blir det ikke noe. Skal vi be selskapene om å undersøke 1000 kilometer nordover og østover for å se om disse artene som de har funnet er unike, eller om de finnes andre steder? Det blir fryktelig kostbart. Jeg tror ikke selskapene vil gjøre det. Selskapene som får konsesjon for å drive leting, de vil også forvente å få konsesjon på å drive produksjon, og de vil ikke være i stand til å være klar til å bruke de pengene som trengs for å få skikkelig miljøundersøkelse. Nei, absolutt ikke. Det er fullt mulig å ha grønn omstilling uten disse mineralene. Og hvem som tjener på det er for meg en gåte. Det er store gruveselskaper, Equinor, vil ikke være med på dette, for de tror ikke på det. Tror ikke de skal tjene penger på det. Jeg tror det er stor fare for å bruke mye offentlige midler på noe her som ikke fører til noe som helst, annet enn en slags forestilling om en forlengelse og etterfølgelse av oljealderen. Og at det i det hele tatt er fornuftig og liksom si at vi trenger disse mineralene fordi at vi ser på hvordan vi bruker mineraler i dag. Det tar så lang tid å få opp disse mineralene at i mellomtiden vil vi ha helt andre batterier, vil vi ha helt andre turbiner, vil vi ha helt andre måter å løse disse teknologiske utfordringene på enn å gå videre med, kan vi si, hestekjærene eller de gamle bilene som trenger de mineralene man etterspør i dag. Så nei, jeg synes ikke at den åpningsprosessen som nå pågår i Norge har tatt advarslene fra internasjonale forskere på alvor. Det synes jeg ikke. Vi kan i alle fall si at hvis Norge går foran med å åpne disse store områdene, så er vi i klasse med land vi ikke pleier å sammenligne oss med. Og at vi står i fare for å miste vårt gode rykte som havnasjon. Og at det er veldig mange som vil se skeptisk på Norge hvis dette gjennomfører. Nå er det jo blitt klart for hele verden de siste to årene hvor viktig natur er for klima og for bærekraftig utvikling. Og at vi da ikke tar en pause og tenker kanskje det vi tenkte i 2018-2019 da man laget havbunnsmineralloven, kanskje det ikke var den riktige måten å tenke på. Kanskje vi også må gjøre som vi har vært enige med hele verden om, å ta vare på 30% av arealene. Hvis det er noe som da skulle være de riktige arealene å ta vare på, så er det jo disse havbunnsområdene som man nå tenker mineralutvinning. Det kan ødelegge så mye mer. Det kan ødelegge økosystemet i disse områdene. Det er jo selvfølgelig den største frykten. Men før vi kommer så langt, så kan det ødelegge mye mer. For det kan ødelegge andre miljøprosesser og klimaprosesser og havforvaltningsprosesser som vi er inne i globalt.
Og da plutselig så går det utover fiskeri, det går utover andre aktiviteter, så ja, nei, jeg er virkelig bekymret. Vi liker en forestilling om oss selv som pådrivere for klima og miljø globalt, og så i realiteten så gjør vi ting som ikke er i tråd med den måten vi fremstiller oss selv på.